Så sitter vi der i husene våre, trygge, helt trygge. De to kan to kroner, de sa ingenting. Hva skal du gjøre når de kommer for deg? Når ingen er der for å si noe, ey. Ikke lag noe, så vil ikke det bli noe. Har ordentlig lyst å bli sympatisk, men dreper det du tror på som Pontius Pilatus. Det er Lars, yes, de kjenner gutten. Skriver ned livet mitt uten å kjenne slutten. Folk er ikke sosial, men går på sosial. Tippekamp, real, sosidat, suicidal. Du ser ingen ute på gaten om kvelden, om natten. Er det noen som lager lyd, så er det katten. Men de har hemmeligheter, de verner og vet at ingen av de nærmeste venner kjenner de helt, og det kommer fram bak lukkede dører. Norge er stille, men nå skal de høre. Alle har en historie bak lukkede dører. Off-turn, jeg kan vise vei. Du må gå selv, men jeg kan vise vei. Alle har en historie bak lukkede dører. Off-turn, jeg kan vise deg. Du må gå selv, men jeg kan vise vei. Enda en rolig dag her på striper i utkanten av Forente stater av Skandinavia. Der lysbryter renner for å slå lyset av. Og så lenge det er stille er allting bra. Hei, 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 hei. 2216-54 160899. Da han åpna øynene, lå moren på bakken. Mannen tok av seg frakken og bøyde seg ned. Måtte ta imot, selv om mora var imot. Han var uvitende om det som skjedde i fjor. Fra vindua blir huset på av hele nabolaget. Og i det øyeblikket dannet hver nabo en tanke om henne, han, og om misbruket. Og minnene forsvinner med fostervannet i sluket. Jeg så henne føde fra den andre sida, fra den kiosken jeg pleier å kjøpe avisa. Husker det som skjedde, forsider bildet av mannen som gjorde alle damene redde. Fikk så mye bredde, redselen for å gå aleine tok henne i kvart over ti-tida. 16. august for 6 år sia vil alltid prege dems framtid. Hun hata barnet fordi det bærte hans ansikt. Det kommer frem bak lukkede dører. Norge er stille, men nå skal de høre. Alle har en historie bak lukkede dører. Off-turn, jeg kan vise vei. Du må gå selv, men jeg kan vise vei. Alle har en historie bak lukkede dører. Off-turn, jeg kan vise deg. Du må gå selv, men jeg kan vise vei. Alle har en historie bak lukkede dører. Off-turn, jeg kan vise vei. Du må gå selv, men jeg kan vise vei. Alle har en historie bak lukkede dører. Nei, men jeg spiser ikke kjøtt, altså. Nei, du good? Yeah, man. Ja, nei, jeg har den nye Freakshow-tapen, da. Oh. Så jeg tenkte, skulle sette den i kassettspilleren og bare la deg forstå hva jeg forstår, loko, hvis du skjønner. Loko, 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 loko. Du skjønner? Jeg skjønner. Det er den nye Freakshow, sjekk den ut, sånn går den. What det er sånn, is it? ATP, let's What go. What is it?